Hjertelig varmt velkommen skal du være til direktesendinger her fra Philadelphia kirken I Moldovas hovedstad Chisinau. Og med meg her I studio så har jeg da pastor da Doru Sedei. Yes, welcome to Moldova, Doru. Velkommen til Moldova. It's so good to be together again. Thank you for coming to Moldova. Ja, det takk for det at du kommer til Moldova. Det så godt å være sammen her igjen. Yes, we have had some good days together. Vi har hatt noen fine dager sammen. Yes, it is harvest time in Moldova now. Ja, og det jo høsttid nå for seler I Moldova. We are harvesting the hard work of the students at the school. Vi høster da dette arbeidet som vi har hatt da med elevene og skolen som vi har her. We were so happy to have you with us for the celebration of the closing of the school year. Og vi var så takknemlige at du kom ned her for å være med da på avslutningen av skolen vår. Ja, I think about it. It started 17 years ago with 10 children. Ja, yes. Det startet for 17 år siden med 10 barn. And when we had the closing yesterday, it was 368 kids. Og da var det 386 barn. It was a weak start 17 years ago. Ja, det en uke siden da vi startet for 17 år siden. But God is moving us and helping us grow. Men Gud han hjulpet oss da til å vokse. And with Vision Norge support, we were able to expand and extend. Ja, og gjennom da støtte fra Vision Norge så har vi vært I stand til å utvikle oss og vokse. And here we are becoming, yet becoming. Og her har vi kommet. We're still growing. Og vi fortsetter da å vokse. Yes. Ja. Og det begynte da som barneskole, som du ser her. Det mange år siden, som du ser disse barna. Og vi har jo da arbeidet her da I 16-17 år, som vi har arbeidet her. Og det jo fantastisk, is a fantastic result that this school have. Det jo et fantastisk resultat som skolen her har fått. Det altså 46% da remarkable accomplishment. Altså det stor da et stort resultat. Og det som da utmerker seg, det 28%, altså 82 av studentene av de 368%, og veldig god standard har 88%, altså 54 av 368 studenter. Og det jo da nasjonal og internasjonal da utmerkelse har 12 av disse studentene fått, og studenter som har fått av 100% evaluering av det arbeidet de har gjort, det 165. Og da, på fakultetsnivå da, så det 9 doktorer, det 24 som har en mastergrad, og så det da 22 som nasjonale trenere. This is an outstanding result. Growing in different dimensions, ja, different directions. Og vi da vokser I forskjellige dimensjoner. Yes, God is a God of growth. Ja, Gud jo en Gud av vekst. Og det jo fantastisk da at 368 studenter. So how many students have you had in all this year since we started? I don't have the exact record now, but are hundreds and hundreds, about 1,000 students. Jeg har ikke akkurat eksakt tall her, men det hundrevis på
Og bortimot 1000 studenter som har vært innom skolen vår. And the what is very important that the school got a very high standard in the country of Moldova. Og det som sterkt jo det at skolen vår har fått toppkarakter når det gjelder nasjonalt. The state authorities and Ministry of Education. Og det kunnskapsdepartementet her har gitt oss da et stort da favør. Appreciate the quality of the education. Og de setter da pris på da kvaliteten av undervisningen her. We are making a difference in Moldova. Og vi får da gjort en stor forskjell her i Moldova. We provide a different approach to education with a biblical, with a godly principles. Ja, og all undervisningen vår her på skolen, det jo guddommelige og bibelske prinsipper som vi bruker. And we are turning the hopeless poor in the future leaders of Moldova. Ja, og det vi gjør, det jo at vi forvandler gatebarn da til fremtidens Moldova. Her åpnet vi da gymnaset da i 2010, og det takket være Visjon Norge-familien som du står der, som da skolen åpnet da gymnaset åpnet da i 2010. Yes, so here is a story. Så her en historie. Ja. Yeah. Yeah, we are here to provide for the needs of these people in the country. Ja, vi her for å møte behovene og nøden til disse menneskene Moldova her i Moldova. Moldova is the poorest country of Europe. Du vet, Moldova det fattigste landet i Europa. So we have to bring a hope, the gospel of hope. Så vi må bringe håpets evangelie ut til disse. To feed the hungry, til å clothe the til å mette naked. Barna, til å kle de nakne. To teach and train those that have no access to education. Og träna och ge dem utbildning som inte har då tillgång till utbildning. And to make disciples. Och för att göra då discipler. To implement God's change in this country and in the world. Och att Guds förändring då tar del I dessa barnas liv. So our partners Vision Norge family has to know. Ja, og Vision Norge familien de skal vite det. So here we the street children become professional leaders. Så at gatebarna som har vært gatebarn de blir da profesjonelle ledere. From underground dirty life. Fra et undergrunns skittent liv. To the highest level of leading the country, being useful to the nation. For å få en utdannelse, så de med og leder I landet. We have former beggars, doctors today. Vi har jo tidligere tiggere, som da har blitt doktorer I dag. We have former beggars, public school teachers today. Vi har tidligere tiggere, som da da lærere på skolen I dag. We have former beggars, lawyers today. Og vi har tidligere tiggere som advokater I dag, og her ser du jo bildet fra da avslutningen I går her. And we have hundreds in the process of becoming a great blessing for this country. Ja, og vi har hundrevis av barn som da blir da en velsignelse for landet her. So thank you for investing with us in the life-changing ministry. Så takk for det at du med I dette, hva skal jeg si, livforvandlende tjeneste. We change lives that will change the nation. Vi forandrer liv som da vil forandre nasjoner. Yes. And right now we have then 368 student here, but the capacity is greater, so we can even have 100 student more. Yes. Det 368 elever her nå på skolen, men kapasiteten stor, så vi kan ha
100 studenter till. We closed the school year with 360 students now. Ja, vi avslutat skolåret nå med då 368 But studenter. During the summer the admission process is going on and more students are coming, new students ja, are. Ja, och nu kommer det nya studenter till som då och elever som ska gå på skolan här. So for the high school they are coming from all over the country of Moldova. Ja, och 40 då kommer från flera städer i Moldova. And till då elemskolan här. The growth is going on. Ja. Så växten den fortsätter. Så akkurat nu, so right now we have 40 room that need to be finished that can host then 100 new student. Vi har då 40 rum nu som vi trenger att få färdig slik att det kan huse 100 nya rum nya studenter. That will be a great facility. Det vill bli då ett stort komplex. This det kostar sig. Ja. Så kostar vart rum då 3000 euro cirka. Och lagrar de det här som? Ja. Så som du ser, alltså vi öppnade ju studenthemmet då i 2000 och 14 faktiskt september 2014 som vi öppnade då studenthemmet. Då var det färdigbyggt utvändigt och vi hade öppning på det. Då i 2014 och det huset idag då runt 60 då studenter. Men vi har då 40 rum som då inte är färdig. Här ser vi då byggingen av det för någon år sedan då vi byggde på detta här. Det var ett 2-etages bakeri och så har vi byggt på då faktiskt 3 etager där som då stod färdig i 2014. Här ser du det står öke på och då hade vi då invigelse av detta bygge då i september 2014. Men så har vi då som du ser så i detta rum här har du ingången här har vi då som sagt 60 stycken som bor så massa av detta är ju färdigt. Här ser du köken som eleverna har. Här ser du då bor det 4 stycken på rummet som du ser här. Så utifrån det så har vi då också då 40 rum till som då inte är färdigställt. Och vart av dessa rummen kostar då som vi har nämnt runt 3000 euro. Det blir cirka runt en i underkant av 30000 kronor. Och om du är med och ger in till det, självklart den som är med och ger till ett rum, ja väl får sitt bilde och namn ut på dörren där att detta är donerat av vedkommande. Så det vi trenger att få in här nu, det är 1,5 miljoner kronor slik att nya 100 studenter då kan få plats här. Yes, Doru. I just say that at least 100 students more can come from the poor part of Moldova and get the education here. Yes, yeah. Even this year we didn't fit all the students in our capacity. Ja, för det att vi kunde inte öka då kapaciteten vår mer för det vi hade ingen städer att putta dessa studenterna. So they rented places in the town. Ja, men folk studenter har ju också då leid rum då nere i byn för att gå där. But there are a lot of students coming from poor families with very high capacity. Men det är många barn då som kommer från fattiga familjer
som egentlig har en høy kapasitet. And they cannot afford to rent a place to stay. Og de har ikke da økonomi til å da leie et sted for å bo so, der. As soon we will be able to provide housing for them. Ja, så fort vi da vil være i stand til å og sørge for at de har et sted å bo, så vil vi ta inn flere. Our Christian high school will become more accessible to those students. Ja, og da vil da også skolen vår bli mer attraktiv da til disse barna eller ungdommen. Mm-hmm. Yes. Ja, så det jo fantastisk, altså det rører hjertet vårt når vi var her i går og hadde skoleavslutning. De har jo 3 måneders ferie her i Moldova, alle skolene. Litt lengre enn vi har i Norge, men det fordi at i Norge så har vi jo høstferie, og vi har vinterferie, og vi har påskeferie og sånn. I Moldova så har de ikke høstferie, da begynner de 1. september, og så det fullt trøkk da, fram til jul. Så hvis du kan være med og støtte dette fantastiske arbeidet som vi holder på med, og det jo det Jesus har bedt oss om, at vi skal bære frukt, og frukt da som varer, for at Faderen skal gi oss alt det vi ber om i hans navn. Som sagt, det var jo en stor dag i går å møte da disse avgangsstudentene. Her står de, her får de medaljong, de har krans på hodet, disse avgangsstudentene. Og når jeg spurte dem hva disse da skulle bli og gå videre nå, så fikk jeg forskjellige svar. Så hør på noen av innslagene her. Ja, what's your name? My name is Maria. Yeah. And are you thankful for the school? Yeah, I am very glad because I learned in the school. I am thankful for God because he gave me this chance to learn here. Yeah, and what will you become now? I want to become a teacher, a math teacher. Okay, thank you. So, what's your name? My name is Kathleen, and I am very thankful to God because I had the possibility to study in this wonderful lyceum, and because my teachers helped me improve my character and my principles in God. Good. So, what will you do now? I want to become ambassador. Oh, great. Yeah. So what's your name? My name is Lucy. Yeah. I'm very happy that I studied here and thank you for your invitation. Yeah. And what will you become now? A manager. Manager. Yeah. Good. And here we have Marina. My name is Marina. Yeah. I would like to thank you for your support to our school. And I'm very glad that I had my studies here. Yes. I would like to be a lawyer. Yeah. And serve God. Thank you. Hello, my name is Nicoleta, and I'm very thankful to God and to you for this awesome and amazing school. And my dream is to become an animator. It means to make movies, cartoon movies for kids, Christian cartoon movies. Good. Thank you. So my name is also Nicoleta, and I'm very thankful for this school that I had the opportunity to study in this lyceum. And I'm very thankful to all the teachers that understood me and my problems. And in the future, I want to be an English teacher and to serve God. Good. So here, what's your name? Hello, my name is Daniela. Yeah. Yes. And what you will become after the school? I want to become an economist. Oh, great. Yes. Thank you. What's your name? My name is Loredana. Yeah? Yes. And what you will become after the school now? I want to be a dentist when I want to grow up. Yes, I want to go to dentistry school. And I hope I'll manage to learn hard and to be a good student. Good. Amen. So, what's your name? My name is Alina. Yeah. And what will you do now after the school? I think I want to become a doctor. Oh, great. Yeah. Thank you. What's your name? Hello, my name is Anna. Yeah. And what will you become now?
I'm not sure yet, but I think some developer in IT, or I will choose to be a manager. Good, thank you. So here we have, what's your name? Corina. Yeah. What will you become? I would like to study marketing because it's a mixing between psychology, art, and business. Oh, great. What's your name? My name is Mike. Yeah. What will you become now? I want to become the person who will change the world. Oh, great. That's good. You have a specific thing you will do, studying on? I would like to study different subjects like psychology, business, and use all of them for making the world a better place. Good. So what's your name? Hi, my name is Michaela. Yeah. Yeah. What you will become? Well, I want to become a doctor, maybe a surgeon someday. Good. Thank you. Da hørte du noe av det som disse avgangsstudentene her på gymnasiet ønsker å bli. Du med å forandre Moldova. Her det ulike evner og gaver, og det som herlig, det jo det at alle disse vil tjene, ha et yrke, samtidig som de vil tjene Gud. Så tusen takk. Det den store Visjon Norge-familien som har gjort dette mulig. Takk for det at du investerer oss sammen med oss her i Moldova. Yes, Doru, this was the outgoing class that had a bright future. A new Moldova is rising. Ja, det den nye Moldova som kommer der. So how many was finishing the school this year? I think 24 of them graduated. Yeah, ja, jeg tror det var 24 da studenter som da var ferdig nå. Well, when you talk with them, they have a vision and a clear destiny for their life. Jeg sier når du snakker med dem, spør dem, så har de klarhet i hva de ønsker å bli. Part of the educational process in our school. Ja, en del av utdannelsesprosessen I skolen vår. Is to help them to identify their God-given gift. Det at de skal identifisere sin Gud, ikke evner og talenter. To develop, to cultivate that gift. Og så de kan utvikle og kultivere disse gaver og evnene. And find the right area to serve with that. Ja, og finne det rette området og yrke hvor de kan tjene Gud I. Excellent professional is the person that knows the gift. Ja, du vet den som velutdannet, han vet da hvilke gaver som Gud og talenter som Gud har lagt ned I hver enkelt en. And serves God and the world in a professional way. Som tjener Gud da og verden på en profesjonell måte. So that's the approach behind the school. Ja, så det hele hensikten da med skolen. So that's what we talk about. We talk about revival and reformation. Yes. Så hva vi snakker om, det da vekkelse og reformasjon. People that got new life in Christ. Folk som får da et nytt liv I Kristus Jesus. They need new training, so new approach of life. Trenger ny träning och en ny riktning för livet. They have to develop that new life in a godly way. Utveckla det nya livet de har fått I Jesus Kristus då på en ny måte. And that's the reformation. Och det reformation. Mm-hmm. Ja. Okay. Så her ser du jo, du så jo bildet av Peter Toy, som da ble lege I fjor. Jeg mener, gutten hadde ikke gått på skolen før han var 11 år. Han var en tigger. Han kom inn I Betania, barnelandsbyen, ble oppdratt der I den kristne familien. Og der sitter Peter Toy, som da ble lege I fjor. Som da ikke hadde gått da på skole før han var 11 år gammel, som kom inn på den kristne skolen. Og når jeg har spurt Peter, da, hva skal du bli når du utdannet lege? Jo, jeg skal hjelpe de fattige.
Og da her ved juletider så var vi jo og hadde han fått et lokal av ordføreren her i nabobyen her, og han hadde behandlet 40 da pasienter da. Det er bare sånn som bare rører hjertet ditt altså når jeg tenker på det at ok, vi fanget han opp fra gata for da 16 år siden, tenker jeg. Og så han lege I dag. All ære til Jesus for det. Yes, we have a lot of love stories. Yes, we are so happy to see that. Ja, vi har en masse kjærlighetshistorier, og vi så takknemlige for å se det. It is encouraging us and inspiring others. Ja, det inspirerer oss, oppmuntrer oss, og inspirerer da andre. Mm-hmm. Så det det vi snakker om når vi har det som tema her nå I juni måned, at dere skal bære frukt og frukt som varer. Det var Jesus som sa det. Der har vi Peter som 11-åring. Da han kom da til Betania landsbyen her, han får et helt nytt liv fra å sniffe på gata til å stelle dyr, vokser opp da I en god kristen familie her, for å gå på den kristne barneskolen her og får nye venner, lærer Jesus å kjenne, for det jo det som da gjør forskjellen. Så her har man jo griser og kuer og dyr da i barnelandsbyen her, hvor da det 10 familier som har da adoptert inntil 12 da gatebarn. Så det er bare fantastisk. Yes. So what this is a touching story. Det en rørende historie. Peter is one of the boys that were found on on the streets of Det vet Peter var jo den som vi fant da på gata. He was attending the feeding program at the church with his older brother. Du vet han begynte her da når vi hadde suppekjøkken her og også underviste da barna I kirken her. De kom for måltid en par ganger om dagen. His older brother didn't agree to come to Bethany. Og hans eldre bror, han ville ikke da komme og bo da på Betania. And he went with a gang. Og han dro da ut med gjengen. Did evil things and he's in prison for life now. Og det førte til at han ble satt I fengsel på livstid nå, stakkars. And Peter decided to follow Jesus. Men Peter bestemte seg for å følge Jesus. And to get developed with us. Og da og vokse opp hos oss. And went to our school. Og gikk gjennom skolen vår. University of Medicine. Og da til slutt da på medisinstudiet. And now is a good Christian young man and a doctor. Og nå en ung mann og en doktor, god kristen. You see, even between he and his brother, a really huge difference. Og mellom han hell and heaven. Og hans bror så jo en stor forskjell. Det som himmel og helvete. One is in prison for life. One is a doctor for rest. En I fengsel for livstid og en annen da doktor. And these differences are possible because God loves us. Ja, og denne forskjellen jo mulig fordi at Gud elsker oss. And because Vision Norge family invest with us, helps us to help them. Og det jo fordi at Vision Norge familien investerer sammen med oss, slik at vi sammen kan hjelpe dem. It's not about helping the poor. Det dreier seg ikke bare om å mette og hjelpe de fattige. It's furthermore, it's changing lives. Men det snakk om at liv da blir forvandlet. Yeah. Amen. Amen. Ja, så har vi det klart at vi har 40 da rom som vi skal da gjøre helt I stand med møbler og alle ting, slik at ekstra 100 studenter da kan da komme og begynne på skolen nå 1. september. Da har vi et innslag her.
Her har vi å gjøre disse rommene her ferdig. Det koster cirka 3000 euro per rom å gjøre det ferdig. Og vi har da 40 sånne rom som du ser her for å ferdigstille dette her med gulv og det hele. Så koster hvert rom da 3000 euro cirka. Nå lagrer de det her sånn, så du ser dører og alt er her, men alt dette her, for å få det helt ferdig, så trenger vi da 3000 euro per rom. Ja, cirka, og det blir jo cirka 30.000 kroner. Og da får vi jo enda flere elever inn på skolen her fra de fattige landsbygda i da Moldova. Vi har jo ferdigstilt det i 2014, så hadde vi jo dette bygget ferdig utvendig, og så har vi tatt noen av etasjene. Men prisene forandrer seg i Moldova. Vi har jo en stor inflasjon her. Så her også ser vi, yes, Doru, we have, like I say, 40 rooms. 40 rooms, yeah. To be finished. Yeah. And that will make the possibility to have how many more students? If two in a room, that means 80 students. Yeah. If four in a room with two-level beds, that means 160. 160, ja. Altså, da, som han sier, da, 80 eller 160, alt ettersom. Because it's a lot of poor children around in whole Moldova that really want to come to the school. So we are here to provide a way to bless them and help them to help themselves. Yeah. So the educational program is to invite hopeless students, invest in them, and then transform them in a blessing. Ja, da ser du det som da trengs å gjøre her. Yes, from 80 to 160 more students in her. Og da får vi mellom 80 og 160 studenter. We already have students at, in the Mansard at the highest level. I have told that. And now we are going to provide more room. Ja, vi har jo da disse øverste etasjene ferdig. Men vi trenger da disse 40 rommene da gjort ferdig. And we will provide the housing for the high school students. Og det er jo at vi da vil gjøre at de som går på gymnasiet der får et sted å bo. And even for the university students for the beginning. Ja, og også for da universitetsstudentene da i begynnelsen. The next step is university. For det neste vi holder på med er jo da å bygge universitet. Og vi kjøpte jo da universitetstomta her i fjor, hvor vi la ned grunnstein til det som skal bli det nye kristne universitetet her i Moldova. Og that will take at 2000 student. Yes. Og det vil da romme 2000 da studenter. Og vi venter, but the bureaucracy in Moldova is working slowly, but we expect that from the fall or next spring that we will start digging. Jeg ser byråkratiet i Moldova jobber jo sakte, men vi har håp på
så at enten i høst eller til neste år, at vi da begynner da med byggingen av universitetet. We are so grateful that we were able to pay off the property. Vi så takknemlige for det at vi fikk betalt av hele da tomtområdet. So you see, we were not allowed to start the paperwork until we own the property. Og vi kunne da ikke begynne da planleggingen av arbeidet her før vi da hadde kjøpt da tomta. And now we started the paperwork process. Og så har vi da startet da planleggingen og arkitekttegninger og det hele for da. Og her ser vi jo da at vi legger ned grunnsteinen her da i september i fjor. Ja. So the bureaucracy process is slow in this country. Ja, it's very slow. Så den byråkratiske prosessen jo veldig langsom her i landet. So we pray hard and we push hard. Men vi ber mye og vi prøver å jobbe så mye som vi kan med lobbyvirksomhet. We have faith that this summer will get through. Ja, og vi har tro for det at det skal skje nå i sommer. Så please pray. Yeah, så vær med og be om at dette her skal da lykkes. We need open doors. Amen, for vi trenger da åpne dører til det. Ja, og vi har jo da hatt også selvfølgelig skoleavslutning her i går, da med 368 barn, og det rører hjertet ditt å se det. Altså se da kvaliteten på undervisning her, se da at barna har lært så mye som de har, og får så gode karakterer som de gjør her. Og så har vi også hatt møte her i dag, selvfølgelig med 1000 mennesker, 2 møter her, hvor vi har delt ut også mat til de fattige her, bedt med folk til frelse her også i dag. Og i går så var vi da, så her ser du hva som skjedde i dag utenfor Philadelphia, hvor folk da får en kopp kaffe, fattige blir invitert. Det mange eldre mennesker som selvfølgelig fattige og blir ønsket da velkommen inn her. Og Andoru, what is the thing is that even that people are poor, they dress nice. Jeg sier til, selv om folk veldig fattige, så klær folk seg pent her. Så her står jeg på noen preker i dag, evangeliet. Disse jo en fullsatt sal som da ikke har hørt da evangeliet før. Amen. Ja, så her ble jeg tolket av Viktor Koliak og forkynner da evangeliet. Og jeg vet ikke hvor mange som ble frelst, men flere hundre som tok imot Jesus Kristus som sin Herre og frelser. Amen. Yes. Brother. Ja. We had 2 services today. Ja, vi hadde 2 da gudstjenester i dag. For both of them were more than 500 people. Ja, begge hadde jo da en fullsatt sal her mer enn 500 stykker. So they got the gospel. Ja, og de fikk evangeliet. A lot of them prayed for their salvation. Og mange ba da frelsesbønn. And we collected the communication cards and we follow up for discipleship. Og vi da deler ut og får inn kommunikasjonskort, som vi kaller det, med navn og adresse, og vi følger dem opp med disipler. And they got a gift provided by Vision Norge. Ja, og så fikk de en liten gave da, som da kommer fra Vision Norge. Mm. We are so grateful that we are able together to build faith in these people. Så vi så takknemlige at vi sammen får lov til å bygge tro inn i disse menneskene. And fulfill Jesus' command, make disciples. Og fullføre da Jesu befaling om å gjøre da disipler. They are part of the discipleship program. Og at de da blir en del av
disippelskapsprogrammet vårt. So we I'm very thankful for what you are helping us to do. Og jeg er så takknemlig for hva dere hjelper oss da å gjøre. We help the poor and invite them to follow Jesus. Vi hjelper de fattige og viser dem veien til Jesus så de kan bli Jesu etterfølgere. Show them love in a practical way. Og viser dem kjærlighet da på en praktisk måte. And connect them with the church. Og prøver å koble dem da til kirken her, menigheten. Som da selvfølgelig har åndens bevegelse i seg. That extends the kingdom of God. Og det det som med å utvikle da Guds kongerike. Amen. Ja, det klart, i de årene som vi har jobbet her, så har vi fått lov til å være med og se utviklingen fra første barnehagestadiet til barneskolen som vi var med å redde her, for kommunistene prøvde å stenge skolen. Og de trang $40,000 inn på konto, hvis ikke så ble skolen stengt. Norgefamilien var med og gjorde det og reddet skolen. I 2010 så åpnet vi da gymnasiet, og i de årene nå, i de 6 årene som har gått, så det da utdannet da et fakultet for da det kristne universitetet. I 2014 så var vi med da og åpnet da studenthjemmet der. I 2010 så bygde vi hele da det skolebygget til 7 millioner kroner bare, som det 3-etasjebygget der, som like fint i dag. Og i 2010 så åpnet vi også gamlehjemmet, det eneste private gamlehjemmet i da Moldova, i Sarata Galbina, som da vi bygde først noe av det, og det til 18 pasienter, og nå det 66 pasienter som vi var med da å åpne da i 2010. Og så åpnet vi da handicap-senteret i da 2014, høsten 2014, som vi fikk lov til å være med å åpne handicap hjemme der. Og så da dette studenthjemmet som vi da åpnet i september 2014. Og så var det da innkjøp av denne tomta da i da 2015. Så her har vi vært med og gjort mye. Vi var også i går, så var vi oppe da i byen Belte, den nest største byen i Moldova, for da å se til da tuberkulosehjemmet som vi sammen med Karoline Stiftelsen i Larvik kjøpte inn da i fjor, hvor da barn som har vært til behandling, tuberkulosebehandling, får lov til å bo da med også sine familier. Så vi var og besøkte også det i går. Og det sterkt å se at disse barna da også blir frelst, fordi at pastor Anatol, som leder der oppe i Belt, han tar disse til kirken og med da og leder dem. Så her trenger de en buss nå, som vi sier, som jeg intervjuet Anatol i. Så hvis vi kan se på det klippet som vi hadde der fra Belt, så det veldig bra. Da går vi over til den reportasjen der oppe i Belt. Så her yes, Pastor Anatoly here in Belt. We have the tuberculosis home here for the kids. So how is it going? It's going very good. We have 8 kids here, and most of them we can see a big change in their lives. Smile, health, you know, and when we see a spiritual influence too, it's a joy for us too. Right. So you really need a car, no, a van to take them to the church and to the school, right? For sure. We need a van that will be easier for them to come to musical class in our church, to services, Sunday school, and everything that we organize for kids and for them. Yeah. Because the background of these kids is that they have had tuberculosis and that they have been to the hospital and... And now there is an after treatment.
Yes, for sure. Some of them, they are from families where the parents had tuberculosis too. Then they went to a hospital, and after the hospital, they had a special treatment in the state they call a hospital. And then they cannot go back because of bad conditions at home. They need healthy food, they need good conditions, and this is why they are here. Hello. Hello. Hi. What's your name? My name is Ivan. What's your name? Come to Germans. Ivan. Vasilita. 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 Oh, and you? Vika. Huh? Vika. Vika. Victoria. Victoria. Nice. And here? What's your name? Mihaela. Mikala Haya. Mihaela. Mikaela. Okay. And here? Lada. Oh, Lada. Nice to see you, Lada. Oh, you're so beautiful. Thank you. Hi. What's your name? My name is Anna. Oh, everybody speak English. And you? What's your name? Ruslan. Ruslan. Good. My name is Ivan. And you? Kristina. Kristina. Okay. Ja, har ikke dette stedet blitt fint? Sist vi var her så filmet vi jo. Vi åpnet jo dette stedet i oktober i fjor. Da var det, ble det åpnet. Og nå det 9 barn her som bor her som har etterbehandling på grunn av tuberkulosis. Ja, da vi tilbake her i studio Philadelphia her i hovedstaden til Moldova Kishon. Og tusen takk for det at dere gir respons her og nå. Med meg her i studio nå så har vi med oss da Børre Fevang. Velkommen til Moldova Fevang. Mange takk for det. Ja, og du jo med i styret her i Visjon Norge nå, og det første gang du i Moldova. Første gangen, ja, det litt en opplevelse, det skal jeg fortelle dere hjemme. Ja. Det jeg overrasket veldig, veldig mye her, og det jeg har opplevd disse første par dagene, ja. Og det som jeg har sett rundt i landet her. Ja, for du har jo vært med å støtte Visjon Norge i mange år, faktisk. Jo, ja. Jeg har vært med i noen år nå, det riktig det. Ja, da. Men, og du var jo med her, vi var jo her på skoleavslutningen i går. Og jeg var vel egentlig mektig imponert når jeg var på denne skoleavslutningen i går med fullt auditorie her i Storsalen her. Ja. Cirka 500 mennesker vel, var det vel? Ja. Ja. Og alle disse studentene som vi nettopp ble avtaket her, både av deg og flere rektoren her og alle sammen, hva de egentlig hadde oppnådd på dette siste året nå, kan du si,
fikk jo fin laurbærkrans på hodet og så videre og så videre. Ja. Og fine vitnesbyrd som noen var på 100 og noen var like oppunder 100 og så videre. Ja. Så jeg ble mektig imponert som sagt over hva resultatene her kan bli ut av dette, som nå har begynt veldig beskjedent da, for noen år siden, som vi hørte, altså for cirka 15-16 år siden, så begynte det med 10-11 elever, og da er det altså 368. Det er jo helt fantastisk egentlig å se slike resultater. Og det, vi skal ikke slutte der heller. Nei. Nå har vi visjoner forover, og så skal vi fortsette å bygge på det fine grunnlaget som er, og så skal vi fortsatt i Intervisjon Norge, slik at enda flere elever kan komme på skolen. Som vi nå har hørt litt om også i forbindelse med den internatbygningen, som da kan romme 100 elever til, som de skal hente rundt om i... Jeg spurte Doro litt i dag hvordan de henter inn elever, men altså de har jo egen TV, menigheten her, kirken, som de sender, og den går over faktisk hele Moldova. Ja. Så er den på lufta og på forsynet til mennesker. Og så er det jo selvfølgelig menigheter rundt om i... Ja, så det sprer seg på den måten. I store deler av Moldova. Ja, så de har kommet til å hente inn elever fra hele Moldova, og der er jo egentlig standarden egentlig den samme. Elever som ikke vanligvis har økonomi kanskje til å gå på studier for å reise bort og så videre, som da kommer nettopp skissen av her, og så kan være på skole. Så dette må være et fantastisk egentlig bønnemne for oss, og at vi kan få lov til å være med på dette, vi i Visjon Norge-familien hjemme. Ja. Ja, og du var jo med også selvfølgelig opp av Betania på der barnelandsbyen er, og som Elim skolen er. Dette også imponert virkelig. Det er at også se disse, dette, unnskyld, jeg sier barnehjem, det er jo ikke noen barnehjem, for det er jo en så fantastisk måte dette er bygd opp på. For her er det altså 10 private hjem som har vært sitt egen bolig, som da tar imot disse barna som ikke har noe sted å gjøre av seg, og som er hentet inn. En del kommer til og med det offentlige med, som ikke har noe sted å plassere. Så var jo akkurat kommet 3 nye, forholdsvis beskjed små barn, som hadde kommet denne dagen vi kom her nå i går, som har blitt plassert der inn på en av disse hjemmene. Og så var det en ting til oss som imponerte meg veldig, for vi så jo en dame som kom der med barnevogn, og som da nå hadde eget hjem der med mannen sin, og så hadde han nå tatt imot barn i dette hjemmet, og hun var selv vokst opp for altså cirka 12-15 år siden i et av disse hjemmene, så der viser vi virkelig resultater hvordan dette er. Hun har altså vokst opp i sånt hjem som foreldreløs, og så hadde han nå altså blitt sin egen familiemor, og så hadde han egne barn her i tillegg sine egne. Det er jo helt enkelt, så vi har nesten ikke ord for sånt. Nei, det er jo utrolig, utrolig sterkt dette her. Ja. Altså at som Nikolai og hans familie der, han er jo en tidligere fengselsfugl, Nikolai, og han har da adoptert alle disse barna. Og det var jo det som grep meg første gangen da jeg hørte om dette her, at et barn skal ikke vokse opp i et barnehjem, men et barn, det har rett til en far og til en mor. Og det tente noe i meg, og se da denne overgivelsen, at da 10 ektepar i menigheten her, da går inn og adopterer da inn til 12 gatebarn. Ja, vi var jo inne i noen av disse boligene og kikket litt, og der så vi spesielt på, for det var jo ikke noe sånn veldig overflommet plass, men de hadde jo hver sine rom med køyer og så videre, og så var jeg litt imponert over det store, fine kjøkkenet, for der var det plass til alle sammen rundt bordet, cirka 12 stykker var det plass til rundt bordet, og da var det skikkelig stort, et stort kjøkken. Så der ble det sikkert så mye god mat, og så går jeg ut fra der, har de vel også Guds ord, tenker jeg, begynner vel med kan jeg tenke meg. Amen. Amen, ja. Ja, og likedan så var du jo med på møte her i ettermiddag. Vi hadde jo 2 møter her, 1 kl. 1 og 1 kl. 3 for de fattige her. Ja da. Hilste på noen av disse ord, de var jo så begeistret alle sammen, både for Guds ord og møte som du
preka her for Jan, og likeledes da kan du si pakkene du fikk etterpå da, alle sammen, som var så begeistret alle disse, at å bli voksne damer og menner, kan du si, og en del litt yngre, men var nok, hovedsaken var vel litt eldre personer, tror jeg. Det jo dem som strir mest for å holde jula i gang, kan jeg tenke meg. Som ikke har seg jobb eller på den måten. Ja. Men det er vel sånn det fungerer stort sett. Ja. Ja. Så det var også en fin opplevelse å være her. Og de var så blid alle sammen, og så takknemlig at det hadde. Skal ikke så mye til. Nei, det er evangeliet. Det er jo en Guds kraft til frelse, både for gammel og ung. Ja da. Ja. Og det forskjellen fra Norge og her, vet du. Vi har liksom overflodet alt. Kanskje til og med evangeliet. Ja. Ja, og dem har ikke overflodet disse tingene. Derfor er ikke mat og drikk og disse tingene som de da fikk servert når de kom ut på plassen her. Og når de fikk denne posen sin etterpå med godteriet, så er det veldig, veldig... Det er en stor sak for dem egentlig. Det er det. Ja, ja. Og det er klart at også dette oppfølgingen da, av disse folka, at de da... får både bli frelst, og at de også får da hjelp og så videre til å klare seg. Jeg skjønte de fikk en seddel når de kom inn, ja. Og den måtte de fylle ut da med navn og adress og helsen telefon hvis de hadde. Og her er vi jo da i et av disse, denne familien, og der står du på kjøkkenet, Børre. Ja. Og det er jo det fine store kjøkkenet. Ja. Ja. Amen. Ja, ja. Men... Jo, jeg var på langtur, som sagt, og det var i går. Det. Ja, ja da. Og du var med oppe av tuberkulosehjemmet der. Ja, da har vi kikket der også. Ja. Ja, da. Det skjer så mye i den visjonen av Norgefamilien, at vi kan være stolte. Alle vi som er med i den familien kan være stolte, så det skal du høre, du som sitter og lytter på denne kvelden. Og ser på oss at det har grunn til å være stolt av det som skjer hver dag her. Og vi ser resultatene. Ja. Mm. Det sto så fint på, jeg var inne på hylla hos Doro, vet du, på kontoret hans. Ja. Og han hadde sånn fin skrift på der, vet du. Ingenting er umulig. Ingenting er umulig. Nei, som det sto der. For den, i Jesu navn kan du si ja. Amen. Han skitterte et vers fra Matteus der. Ja. Og det er, når vi tar han med, så er det ikke umuligheter lenger. Det er bare muligheter. Amen. Ja, så vi kan fortsette. Du skal være med oss da videre her. Her er vi ute og går på Bethany, sammen med Doru. Og det er jo klart, nå er det sommerferie, så barna er ute og leker. Og det er jo en idyll der ute, hvor... man har nok av boltreplass å være på. Og Doru selv bor jo i et av disse husene. Ja, takk skal du ha, Børre, så langt. Kan godt skryte litt av plassen ute, for den var jo fin egentlig. Ja. Jeg stod og kikket litt utover i dag, jeg var bortom den tur også. Ja. Fantastisk svær, en svær sånn plen nærmest, som de kan, der sparket disse unge gutta og jentene, vet du, fotball og annen ball, vet du, de brukte også. Og så gikk kuene litt lengre ned for det, vet du. Der er det meste, jeg vet ikke hvor stort området er, men det er stort og fint i hvert fall. Det er et flott område. Det er det. Ja. Da skal vi få et innslag når det gjelder da bussen, for i denne 1,5 millioner kroner som vi har som prosjekt nå, så trenger vi da 10.000 euro da til en minibuss til da tuberkulose hjemme. Her kommer det. Nå er vi i Belt, og det vi trenger, det er en bil for å kjøre disse tuberkulosebarna fram og tilbake til skolen og fram og tilbake til menigheten. Og det er en sånn Mercedes Sprinter her, som er niseter, og det er nettopp så mange barn som det er der. Denne her koster rundt 100 000 kroner. Så det er kjempebra. Og mange av disse barna, de fleste av disse barna, de er jo ikke kristne, de er jo ikke frelst, men gjennom omsorgen på tuberkulosehjemmet, og da at de kommer da til kirken på søndagsskole, det gjør at de da blir frelst. Så da gjør vi en god investering i en sånn Mercedes Sprinter.
Ja, det var en oppfordring her, det vet du. Altså, vi trenger da 100 000 kroner for å kjøpe en sånn Mercedes Sprint, og så trenger vi da også da for å gjøre i stand da 40 rom, så trenger vi da og få inn, altså de koster $3,000 hver. It's okay. It's okay. Sit. Okay. They speak English? You need to have the mic. Yeah. Okay. So you speak? Yeah. You speak English? I speak, but I don't know if I will. Well, you... Ja, da har vi fått inn her i studio da en av familiene fra Betania senteret her. So what's your name? My name is Luda. Ja, mitt navn er Luda og he is Oleg. Og det er Oleg, og de er da et ektepar som da har adoptert disse barna. Og disse tre små barna her, de ble bare etterlatt av foreldrene sine. De bare stakka til utlandet og ble etterlatt til naboene. Og så ble de da tatt hånd om av myndighetene. Og de kom der til Bethany faktisk i går. Den statlige institusjonen da brakte dem der. Yes, Luda, how did these kids, you got them this week? This little kid? This little kid we have 2 months ago. Okay. Yes, 2 months ago. Oh yeah, we fick this barna här for 2 months siden. Yeah. Yes, 2 months. So how where did they come from? They come from Chisinau. Ja, de kom da fra Kishinev. Yes, they have a mother, ja. And the mother go to work abroad. Og mamman gikk da med, da hun bare dro til utlandet. And she left them with the grandmother. Og hun overlot dem da til bestemora. And the grandmother doesn't care, and they was in a difficult. Og de var da i en vanskelig da situasjon, og så fikk vi dem da. Yes, and we saw little Laurentio, he was in a critical... Ja, og den lille Lorenzo, skal vi... Lorenzo is his name? Yes, yeah. Yes. Han var in, he was in a critical situation? Yes, and if he doesn't go to the hospital, he must to he ja, og hvis han ikke kom på sykehuset, så ville han dø. Ja, ok. Og den gutten der, hva heter han? Hi. Hello. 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 What's your name? Huh? What's your name? He is Marius. Han heter Marius. Ja. Ja. Der er du. Der er Marius. Good. And what's your name? Sandra. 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 Good, Sandra. And you? Andrea. Andrea. John. And John. And Dima. Yeah. Okay, so Luda and Oleg, how did you start to live in Bethany? Hvordan begynte dere å leve på Betania? Yes, in the August we will have 4 years. Yes. I august så har vi bodd der i 4 år. Da i Johannes hus som du ser her nå. Mm-hmm. Yeah, so why did you choose this? Hvorfor valgte dere det? Yes.
I choose to come in the Bethany because we don't have our children. Ja, jeg valgte å komme til Bethany fordi at vi hadde ikke våre egne barn. And like a woman and a man, we want to be parents. Og som mann og kone, så ønsket vi å da være foreldre. Yes. Ja. And you get some. Yes. You had a bee that was give you a stick there. Yes. Yeah. So how is it? How are they now? They are a part of the family now. Yes. Now they are a part of the family. They are our children. Yeah. We love them. And yeah. They are en del av familien vår. Vi elsker dem nå. Yes, and yeah. They are for us everything. Og de alt for oss nå. Okay, super. So what do you think about that you get some brothers, Dima? Hva tenker du om det, Dima, at du nå har fått noen brødre? Yeah. Små brødre. Yeah. Now I understood how hard it is to grow up children, how to educate children. Ja, nå forstår jeg hvor tøft det å ha små barn og oppdra barn. Because from my childhood I live in Bethany. Ja, helt fra jeg var lite barn selv, så har jeg bodd på Betania. And I thought it's really easy to educate children, but now I understand that it's really hard. Ja, jeg trodde det var lett å oppdra barn, men nå skjønner jeg at det vanskelig. Yeah, and for me they're also a part of family, and ja, we love them. For meg så de også en del av familien. Yeah, and I'm really glad to have them together with us. Og jeg veldig glad for at de sammen med oss. And I think it's God's plan to they to be here. Ja, og jeg tror at det Guds plan at de her. Amen. Yes, so now you have six kids, right? Yes. Luda, there are six barn now. You want to have more kids? Yes. Vil dere ha flere barn? Ja, sier hun. Yes, we want more kids. Ja, vi vil ha flere barn. Yes, when I make a prayer to the God. Ja, jeg ber til Gud. Yes, and I say, God, if you give me the children, I will ask it. I will grow how many you will give me. Ja, jeg vil være med å oppdra så mange barn som du vil gi oss. Yeah. And he said, don't forget what you... Og jeg opplever at Gud sier, ikke glem nå hva du har bedt om. And this is a pleasure for me. Ja, og det bare en stor velsignelse for meg. And I love to do this. Og jeg elsker å gjøre det. Ja. Yeah. Good. So what you say, Oleg? Hva sier du? Just wait, Oleg. You can interpret for him, Dima. Yeah. So what you say, Oleg? It's a great joy for me to be in this work, in this action. Ja, det en stor ære for meg å være i dette arbeidet og tjeneste. Even though I don't have my own children. Selv om vi ikke har våre egne barn. Doing this job with these wonderful kids. Så det vi kan gjøre med disse barna, oppdra dem. Together with my wife, I feel happy. Sammen med min kone, så føler jeg glede. And doing this job for God. Ja, og gjør et arbeid da for Herren. Amen. So, can't you get any children yourself? Or kan dere ikke få deres egne barn også? Yes, if the God will give us. Ja, hvis Gud vil gi oss våre egne barn, vi ber. Så det skal skje også. Well, praise God. Thank you so much for coming here. Tusen takk for det at dere kom her. And God bless you. You have to show this little boy on TV. You know, få kamera på denne lille gutten. Han ligger og sover her nå. Ikke sant? Altså.
Amen. Jeg tenker på det, liksom disse barna her, totalt uten håp. Det skjer med mange, mange barn I Moldova, at de blir bare overlatt til seg selv, for moren stikker av, hun klarer ikke å overleve. Mange menn som selvfølgelig også svikter på grunn av alkohol, og små barn blir overlatt da til seg selv. Så det en tragedie, men takk og lov for Pastor Doru og da Betania, teamet, altså disse 10 ekteparer på Bethany, som da adopterer da inntil 12 barn selv hver seg. Fordi de sier da et barn har da rett til en far og en mor. Og her stiger de opp fra kloaken, der de bor på vinterstid, for der jo varmerør som går under. Så mange av disse barna har fått et totalt nytt liv, takket være da Betania, barnelandsbyen, og da menighetens da program her. Amen. So thank you for coming. Amen. Ja, da har vi noen innslag her. Vi bygger, vet du, vi har bygd skole her, gymnas, studenthjem, og det neste selvfølgelig universitetet som vi fikk da betalt tomta for da i fjor, og som vi klar til å bygge så snart da myndighetene gir tilsang til det. Da får vi et innslag her. Ja, da står vi her, vet du, på universitetstomta, og vi skal legge ned da grunnstein og et skrin. Og det jo fantastisk med hele denne herren bak oss her. Tusen takk til alle Visjon Norges givere og familie som har gjort dette mulig. Yes, Doru, this is a great day for you and for us that we can join force together. You know, and put down the vision and the call of God in the ground. Because the word of God say in Joshua chapter 1, that every place you put your feet on, I give it to you. And this is not only physically steps we take, but is also spiritual steps. So we have put our feet on this ground. Hallelujah, that it can be a place where people meet Jesus Christ and where they learn to live a godly life and that they get knowledge and become great men and women of God. Please. It is a very historical moment for the country of Moldova. We are here on the property where the Christian University facilities are going to be built and where the leaders for the future of Moldova are going to be equipped. In this very special moment, I'm going to read the vision that is the seed that will make this process of professional Christian education grow. We are going to plant this seed in this ground that will produce fruits for Moldova and beyond. The vision of the Christian University of Moldova is visionen for det kristne universitetet I Moldova to empower leading professionals til å implementere ledende yrkesaktive who embody the biblical values som står på de bibelske prinsippene that implies expressing the character and the compassion of Jesus Christ som gir uttrykk av Jesu Kristi karakter og medlidenhet thinking critically and creatively som tenker kritisk og kreativt and influencing with high ethical and professional standards og influere med en høy etniks og profesjonell standard.
We do this according to the word of God, according to the scripture. Vi gjør dette i tråd med da Guds ord. That reads in prophet Isaiah chapter 54 verse 2. Ja, og vi gjør det utifra Jesajas 54, 2, hvor det står skrevet. Enlarge the place of your tent. Utvid plassen for ditt telt. Stretch your tent curtains wide. Strekk dine teltplugger vidt ut. Do not hold back. Og hold ikke tilbake. Lengthen your cords. Utvid ditt område. Strengthen your stakes. Og styrk der du står. And we do so in Jesus' name. Og vi gjør det her I Jesu navn. We thank you for this opportunity. Noi îți mulțumim pentru această oportunitate. To bow our knees here. Pentru a îngenunchea în acest loc. On this ground. Pe acest pământ. That you will raise up a university. Unde tu vei face să crească o universitate. That have a vision. Care are o viziune. And will have an influence. Și care va avea o influență. And be a light. Ca să devină lumină. To the earth. Pentru lume. And also be salt in this world. Și să fie sarea acestui pământ. And Lord, we pray. Și Doamne, noi ne rugăm. That thousands upon thousands of students. Ca mii și mii de studenți. Will come out from this university. Vor absolvi în cadrul acestei universități. Equipped. To do. Echipați pentru a face. The work. Lucrarea. That you have called everyone to. Pe care ne-ai încredințat-o fiecăruia dintre noi. Leaders of nations. Fă din ei, Doamne, lideri de națiuni. Doctors. Doctoria. Yeah, and scientists. Oameni de știință. And lawyers. Avocați. And politicians. Oameni de politică. And business people. Și de afaceri. Whatever you have called everyone to be. Orice domeniu în care tu îi vei chema să slujească. And we know that you have a great plan. Noi știm că tu ai un plan măreț. For every individual. Pentru fiecare persoană individuală. So bless this soil. Binecuvintează acest pământ. So it can bear fruit. În așa fel încât să aducă roadă. For your kingdom. Pentru împărăția ta. Amen. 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 I'm going to roll the vision and put it in the box. Yeah. Amen. Mm-hmm. It was great. The partners should see how the agriculture of Moldova is. Amen. Thank you. Hallelujah. Amen. Here we go. Thank you. Her kommer den store armeen som vil forandre Moldova og nasjonene. Se denne gjengen som du med og støtter. Se alle sammen. En stor her som marsjerer framover. I Jesu Kristi navn. Det bare helt fantastisk hva du med på. Tenk disse. Jeg blir så rørt. Disse var gatebarn. Uten håp. Uten fremtid. Men takket være Doru. Takket være Jesus. Takket være Visjon Norge støttepartnere. Ja vel, så har det blitt mulig. Jeg mener, se på dem. De kunne levd I kloakken. De kunne levd I sniffinga. De kunne levd I forferdelige omstendigheter. Nå blir de ledere for nasjonen. Tusen, tusen takk. Welcome,
president of the Elim school here, Romica. Welcome to Moldova. Yeah, welcome to Moldova. And here you have one of the students. John is your name, right? My name is Mike. Mike. Yeah. Okay, Mike. Okay, Mike, how long have you been attending the school? Hvor lenge gikk du her på Elim skolen? I'm in this school for 3 years. Ja, jeg gikk på skolen her I 3 år. How did it start with you? Why did you attend Elim school? Hvorfor begynte du på Elim skolen? I attended this school because I knew that it will give me a chance to become a personality first of all. Ja, jeg valgte å gå på denne skolen fordi at det ville utvikle min personlighet. Uh-huh. And I knew that this school will give me a chance to discover my inner world. Ja, og jeg visste at denne skolen også ville hjelpe meg da til å avdekke mitt indre liv. And build my future on the principles of God. Og så jeg kunne bygge da fremtiden min på da Guds ord. Okay. So now you are finished and you will start to study now, Mikael. Yes. Ja, du er ferdig nå, og du vil begynne å studere. So what will you study? Hva vil du studere nå? I will study business and administration. Ja, jeg vil studere det som har med business og administration. Yeah, especially I would like to study more psychology and marketing. Jeg vil studere psykologi og det markedsføring. And I believe that based on good knowledge, you can change the world, actually. Ja, og jeg tror det at med kunnskap, så kan du være med da og forandre verden. Wow. So, Romica, you start then with 10 kids. Yes. 17 years ago. Very small group. Ja, du startet, Romica, med 10 barn for 17 år siden. So, and when you see it today, 368 kids. Yes. Og I dag så ser du 368 barn. Had you even dreamed about that? Hadde du en gang drømt om det? Yes, but in last years, de siste årene, in our school, more than 1,000 children, they study. Ja, og de siste årene, så har jo mer enn 1,000 barn da vært innom skolen vår. Yeah. Because we don't have just 10 children and 10 students and now 368. Ja, vi hadde ikke bare 10 studenter eller elever da som begynte, men vi har nå 368 studenter. Ja, yeah, but more than 1,000 children. Men mer enn 1,000 barn har gått på skolen vår. Yeah. God bless them. Og Gud har velsignet dem. Ja, we thankful for Vision Norge and Vision Family. Ja, vi takknemlige for Vision Norge og Visionsfamilien. Because all this time you help us. Fordi at hele denne tiden så har du hjulpet oss. And now we have another student here. What's your name? Nå har vi en annen student her. Hva heter du? My name is Corina. Hi. Hello, Corina. Hi. And you was finished yesterday? Yes. Yeah, og du gikk ut I går. So how many years have you been in the Elim school? Hvor mange år har du gått på skolen her? I have been in Elim school for 3 years. Yeah, jeg har vært på Elim skolen I 3 år. And I will go to study marketing. Og jeg vil begynne nå å studere marketing, yeah. Because it is a combination between 3 domains that I like the most: psychology, business, and art. Ja, for det innbefatter 3 ting som jeg opptatt av. Det da kunst, det psykologi, og så det markedsføring. Good. So, how did you discover Jesus as your Savior and Lord?
Hvordan møtte du Jesus som din Herre og Frelser? I discovered Jesus from my mother. Ja, jeg møtte Jesus via min mor. She taught me even from the childhood about Jesus Christ. Fordi hun underviste meg fra barnsbena om Jesus Kristus. And she is the only one who led me to come to New Elim School. Ja, og det var henne som ledet meg da til å komme da til Elim-skolen. Because she knew that this is the only school in Moldova that thinks out of the box. Ja, for det, hun visste det at dette er den eneste skolen i Moldova som tenker på utsiden av boksen, eller det normale. Good. So you recommend Elim School for others? Du rekommanderer og anbefaler skolen til andre? Yes, of course, I recommend everyone to come to take the chance. Ja, jeg anbefaler denne skolen til alle til å ta da sjansen og komme hit. Because it is a good opportunity to develop your skills. For det er en god skole hvor du kan utvikle de evnene som Gud har gitt deg. And here we learned also how to serve others. Og her så lærer vi også hvordan vi skal tjene andre. And by this we implement something new in our society and make it better. Ja, og med det så implementerer vi noe nytt i da samfunnet vårt som da vil hjelpe andre. Well, thank you. Yes, Romika. Ja, Romika. So you are really going for more students now? Yes. Yeah, they go for flere studenter now? Yeah, because in last years our school have a good opportunity to serve more and more other schools in Moldova. Fordi at vi har de siste årene fått den muligheten til å da betjene flere andre skoler rundt om i Moldova. Yeah. Last years the Ministry of Education siste året så har da undervisningsdepartementet her i Moldova give us opportunity har gitt oss da en mulighet for teach til å undervise all the director for the public school in Chisinau til å undervise da alle rektorene da for den offentlige skolen her i Chisinau. And many directors and the other teachers for other school, they know about New Elim school. Ja, og alle her i Chisinau og Moldova nå av rektorer og andre, de kjenner da til Elim skolen. And they recommended your children for the De sier til sine elever at de kan begynne på Elim-skolen. Yeah, it's amazing. Og det er jo virkelig en stor overraskelse for oss. And you also have a lot of people that work voluntarily here, the parents and so on, that help in the school. Det er også da mange frivillige som hjelper til og gjør det mulig. Yes. Ja. Okay, here we have another girl. Hello. Hello. Nice to see you. What's your name? My name is Katarina. Katarina. Så ja, så her har vi en elev til som avsluttet i går, Katarina. Yes. So how long have you been to Elim School? Hvor lenge har du vært på Elim skolen? So I have been studying at Elim Ulno High School for 3 years. Ja, jeg har vært da på Elim Høyskolen her i 3 år. Yeah. So why did you come here? Elim Ulno High School organizes every year a national conference for teachers. Yeah. And my mother is also a teacher. Ja, altså Elim skolen organiserer da en konferanse for lærere, og min mamma, hun er da lærer. And she came here. Og hun kom hit. And she heard about this school. Og hun hørte om denne skolen. And she wanted very much that I study here.
Og hun ville at jeg skulle da gå på denne skolen. So I came here and I'm very happy. Og jeg kom hit og veldig glad. Well, how did you discover Jesus as your Savior and Lord? Hvordan møtte du Jesus da som din Herre og Frelser? I was born in a Christian family. Ja, jeg ble født inn I en kristen familie. Yes, and my parents serve God. And, og mine foreldre, de har tjent Gud. And I also, I am involved in the church. Og jeg da også involvert I menigheten her. So then you are going, what will you study now? Hva vil du studere nå? I will go in Germany and I will study international relations. Og jeg vil da dra til Tyskland for å studere der, og jeg skal studere da internasjonale relasjoner. Mm-hmm. Good. Super. Amen. Yes, so you have really fruit that remind. You have good fruit and fruit that remind. Du har gode frukter med skolen og frukter som var. Yes, and I'm very glad because this year you have opportunity to see this fruit. Ja, og jeg så takknemlig for det at du kom hit for da å se da denne frukten ved at vi var med her på avslutningsfesten I går. Yeah. Because Vision Norge help New Elim and Philadelphia Church for many, many years. Det jo fordi at Vision Norge har hjulpet da Elim skolen og Philadelphia I mange år nå. Yeah, and you visit us in December, in January. Yeah. But never in, in May, 31 May. Ja, du har besøk jo oss I januar og februar og på høsten, men aldri da den 31. mai. But yesterday you have a chance. Ja, men I går så besøkte du oss, og da fikk du en sjanse til å se det. Ja, det faktisk exciting. You know, to see the fruit of it. Yes. That's so fantastic to see frukten av det. So now we have other students. So what's your name? My name is Marina. Mitt navn Marina. Yeah. And how long have you been here to Elim School? I have been studying at Elimono High School for 3 years. Yeah, jeg har vært her også I 3 år. So where are you coming from? I'm coming from the south extreme of the country. Ja, jeg kommer fra helt sør I Moldova. Mm-hmm. And my mom actually knew about this high school. Ja, og moren min fikk en greie på denne skolen. Ja. The pastor of this church went to a high school from our small city. Ja, og pastor Doru han kom til da skolen der jeg bor. Mm. Yes, and my mom heard about this high school and she wanted me to come here. Og moren min hørte om denne høyskolen her og hun ville at jeg skulle komme her. Ja. Yeah. Was you a Christian then? Var du kristen da? No, when I came here I knew Jesus. Mm. Just a few things about him. Ja, før jeg kom hit så visste jeg bare litt om Jesus. So what happened with your hair then? Hva skjedde med det her da? I'm more confident now. I'm happy to know Jesus and that he guides me every day. Ja, jeg lærte Jesus å kjenne, og jeg lykkelig fordi at han leder meg hver dag. Yes, so what are you going to study now? I'm going to study law. Because I want to become a lawyer. Ja, jeg skal studere lov nå, for jeg vil da bli advokat. Well, good. Thank you. God bless you. Amen. Da skal vi ta en tur til Drammen og se hva skjer der. Det at vi ønsker at
de fattige skal hjelpes, noe som vi gjør hele tiden, og at de syke skal bli friske og bli helbredet, og så er det også Israel da. Men vi har, vi holder jo på med det, ikke bare med julepakker, men vi holder på med de fattige hele tiden. Hele tiden så er det de fattige som hjelpes for da å bringe et håp der det ikke er noe håp. Så følg med på denne sendingen her av vår medarbeider da David Sagen vært ute i Moldova. Budest er en fattig liten landsby utenfor hovedstaden Chisinau. Vi bruker litt over 20 minutter på reisen, og her skal vi besøke en stor familie på hele 13 personer. Da har vi kommet fram til et lite sted utenfor Chisinau som heter Budesti. Og her skal vi nå besøke en familie. Vi har tatt med litt matvarer, vi har tatt med forskjellige andre typer ting, og skal inn og besøke noen som vi ikke kjenner så godt til enda. Bli med! Det var mor vi møtte på deg. Det er altså 11 barn her. Masse bikkjer og katter, men altså 11 barn i denne familien. Så nå skal vi inn og se hvordan de har det der inne. Far er ikke hjemme når vi kommer på besøk. Han jobber 150%, altså 12 timer om dagen, for å fø denne store flokken. Mens moren, hun jobber 4 timer hver dag på den samme hestefarmen som sin mann. Barna blir veldig glade når vi kommer inn med både mat og leker, og vil prøve smaket og sjekke ut lekene med en gang. Kom. Selv om de bor trangt her inne i det lille huset, finnes det massevis av plass å boltre seg på ute. Her har familien et par hunder, noen katter og til og med et par kosete griser. Nå har familien også kjøpt seg en traktor. Familien var meget takknemlig for besøket fra Philadelphia i dag, og satte pris på forbønn før vi reiste videre. Ja, hele tiden så er det nød her, og poenget det er at mennesker skal bli frelst. Med meg i studio 1 så har jeg pastor Dorum Sirdein, og da engelsklæreren på Elim-skolen, da Olga. Heartily welcome, Olga. Hello. Hi. I'm very glad to be here. Yeah. So, how long have you been at school teacher here? I have been teaching English in Elim Olnau High School for 6 years. Yeah, jeg har undervist engelsk på Elim-skolen i 6 år. And I feel myself very privileged to be a teacher in such an awesome school. Ja, og jeg føler meg privilegiert som får lov til å være lærer på en sånn fantastisk skole. I feel myself like a kind of ambassador for this world. Og jeg føler at jeg en ambassadør for denne verden. I can be a kind of that person who can change this world and make it a better place to live in. Ja, at jeg kan være med og forandre verden, så denne verden blir et bedre sted å bo. Yes, so what took place in your life since you choose to be a teacher here? I have never thought I would be a teacher. Ja, jeg visste at jeg ville være lærer. But one day I have had the voice of God spoken to me. Men en dag så hørte jeg at Gud talte til meg. It was very clear for me that I have to be a teacher. Og jeg hørte at Gud kalte meg til å da bli en lærer.
And I followed my dream. Og så fulgte jeg da drømmen. And I graduated from the pedagogical university here in Chisinau. Og så da ble jeg utdannet fra universitetet her I Chisinau. And I became a teacher. Og så ble jeg en lærer. And I'm very happy to to improve and to help students to make their lives better. Og jeg så takknemlig for det at jeg får lov til å være med og undervise elevene og gjøre at de blir bedre I engelsk. And for that, this year I graduated from my master degree. Og I år så tok jeg videre utdannelse og fikk da en master da. Because I consider that the future of one country depends on the education of the youth generation. Ja, for jeg ser også at utviklingen av et land har noe med da utdannelsesnivået på på ungdommen. And more than that, that's what the Jesus told me to do for this world. Og det var det Jesus da underviste meg eller talte meg at jeg skulle da være med og gjøre. Well, so have you always been a Christian? Har du alltid vært kristen? No. Nei? No. I found Jesus when I was 13 years old. Jeg møtte Jesus når jeg var 13 år gammel. How did that happen? Hvordan skjedde det? My parents have neighbors. Mine foreldre da jeg vokste opp hadde naboer. And they invited us to come to the church. Og de inviterte oss til å komme da til kirken. And my parents were sick and tired because of their invitations. Og mine foreldre var irritert og syke og trøtte av at de hele tiden inviterte dem. And one day, men en dag, my mom told me, okay, go just one day to their church and then they'll leave us. Ja, og så sa mammaen min det at, å være med dem en gang til menigheten, så vil de slutte å mase på oss. But she didn't know that that day would be the day that I will find Jesus. Men det hun ikke visste, det var det at den dagen så møtte jeg Jesus. And after that, after many years, my parents came to Jesus also. Og etter da flere år etterpå, så kom også foreldrene mine og ble kristne. And we love God and we serve Him. Og vi elsker Gud og vi tjener Ham. Well, that's a great story. That's a great story. Yes. So how do you see that that this Christian university shall start? You know, because you prepare yourself for that also. Jeg ser, hvordan ser du at det kristne universitetet skal begynne her? For det du også utdanner deg også for det. I consider that if we want to have something big in our life, we have to dream big. Ja, jeg ser det sånn at hvis vi vil at noe stort skal skje I vårt liv, så må vi da drømme store tanker. For that, we have to have a plan or steps to accomplish that big dream. Og for det så må vi ha en plan til å ta de skrittene som skal til for å nå det målet. Okay, and as Elim will know, began with a small group of 10 kids. Akkurat som Elim-skolen begynte med en liten gruppe på 10 barn. Then it became bigger and bigger and bigger. Og så ble det større og større. Okay, and now we have more than 300 students in our school. Og nå har vi jo flere enn 300 barn og ungdom på skolen vår. And I think that the time has come to for us to have a university. Og jeg tror at tiden nå har kommet for oss for at vi skal ha vårt universitet her. I see our school as a kind of agent of changes in our country. Og jeg ser at vår skole, det som en agent av forandring I vårt land. As we are the only Christian school in this country. Og siden vi da det eneste kristne skolen I dette landet. And we are as a light on the top of a mountain. Ja, og vi de som da på toppen av fjellet. And being a Christian school, we are as the salt of the earth. Og som en kristen skole, så vi jordens salt. And our students promote good values and God's principle. Og våre studenter, de promoterer jo
da gode holdninger og da Guds prinsipper. And they can do that when they leave or graduated from Elim Olno High School. Og det kan de gjøre når de uteksaminert da fra Elim-skolen. This year I have graduation class. Dette året så hadde jeg da avgangsklassen. And I have discussed with them many times. Og jeg har diskutert med dem mange ganger. And they told me that they feel sorry that we do not have a kind of Christian university in our country. Og de føler da det trist at vi ennå ikke har fått et kristen universitet her. And they have to apply for other universities. Så derfor må de søke seg inn på andre universiteter. If we have a Christian university, men hvis vi hadde hatt et kristent universitet, it will be a great impact in our society. Så ville det vært en stor påvirkning i vårt samfunn. And we will be able to enlarge the influence. Og vi vil da være med og ha en enda større innflytelse i vårt land. And we will change this world. Og vi vil være med og forandre denne verden. Because we have to dream big. Fordi vi trenger å drømme stort. Well, thank you, Olga. Yes, Pastor Doru, it's good that you have a good staff with people that have a vision. Also, jeg sier det er bra, Pastor Doru, at du har da en stab som har store visioner. Yes, God gave me a great team. Gud har gitt oss et sterkt team. Philadelphia team. Ja, det er Philadelphia teamet. And God gave me great partners, Vision Norge family. Og Gud har gitt oss en stor partner, og det er Vision Norge familie. I really believe that no way to fulfill your life full potential. Ja, og jeg tror at at det er ingen måte som du, altså at Gud vil at du skal fullføre det potensialet han har lagt ned i deg. Accomplish God-given vision. Og at Gud, at du skal da fullføre den gudgitte visjonen som du har. Without great team and great partners. Og det kan du ikke fullføre da, denne visjonen og det potensialet du har uten da, at du har med deg sterke partnere. God uses relationships. Så Gud han virker gjennom disse relasjoner. God works through relationships. Og Gud han virker jo gjennom relasjoner. The relationship between him and me and me and people around me. Ja, og det virker jo altså gjennom samfunnet med ham og samfunnet med da folk rundt meg. So we are very blessed that så vi er veldig velsignet. To work as a big team. Så vi jobber da som et stort team. And you our partners make our team bigger. Og du gjør da at teamet vårt det blir større. Yes. Amen. Yes. Så da holder vi på da, altså da har vi fått faktisk tre rom ferdig. Vi har 40 rom som vi skulle ha gjort ferdig. Vi trenger 1,5 millioner kroner til det. 3000 euro, det cirka rundt 30 000 kroner, som vi trenger for hvert rom for å gjøre det ferdig, slik at Elim-skolen kan ta imot 100, ja, kanskje opp til 160 nye da, elever nå fra 1. september. Da skal vi få litt musikk her før vi da går videre. Og så ringer du inn til callsenteret vårt i Drammen. Det er jo fantastisk at vi kan sende direkte her fra Kishinev, Moldovas hovedstad, hvor vi nå er. Da hører vi fra deg. Nashbok veliki, Nashbok sisili, ne prevaskodni tibia v celom mire, Nashbok celitel, ja, det er sterkt. Da fikk vi litt musikk. Og Pastor Doru, it's great to listen to your people. Det er stort å høre på folka dine. It's well known that successful people have three common qualities.
Det sterkt å høre det at fremgangsrike folk, de har tre kvaliteter. They have a story. De har en historie å fortelle. They know to communicate their story. Og de forstår og vet å kommunisere sin historie. And they live it. They live their story. Og de lever ut denne historien. So in my team, in your team as well. Og I mitt team og I ditt team. We have people that experience God. Som da opplever Gud. Their life has been changed. Og livet deres har blitt forvandlet. They have a dramatic story. Og de har en dramatisk historie å fortelle. And they are able to witness it, to communicate it. Og de I stand til å vitne og kommunisere det. They are influencing others. Og influere andre. And they live it. Og de lever det. They live according that experience. Og de lever I tråd med deres opplevelse. This makes us contagious. Og det gjør oss på en måte uovervinnelig. I praise God for that. Og vi priser Gud for det. Da skal vi få et innslag her. Okay. Så vi har et litt tekniske problemer her. Men du ringer inn til oss, og vi tror at vi skal også nå dette målet som vi har. Det som vi opptatt av her nå, det at vi skal få disse 40 rommene ferdig. Og så trenger vi da desperat da, denne minibussen til da, tuberkulose hjemmet da, oppe I Belt. Som da menigheten der også driver, pastor Anatol, som du har sett I intervjuet med her, som også da en disippel da, av pastor Dore. Og vi åpnet jo denne tuberkulose hjemme her I fjor. Det var et prosjekt som vi da kjøpte da, sammen med Caroline Stiftelsen da, I Larvik. Som da tar seg hånd om da barn som da har vært til tuberkulosebehandling. En Dorum, Pastor Dorum. Halleluja. Big sickness here in Moldova, right? Altså, det veldig utbredt med tuberkulose her I Moldova. You see, the tuberculosis is a result of poverty and living in misery. Ja, du vet, tuberkulose her, det en del av fattigdom og elendig boforhold. And this linked with drinking alcohol, very low immune system. Ja, og det betyr også at det også koblet da til alkoholmisbruk og en lav levestandard. And this breaking heart to see little children affected by their parents' lifestyle. Og det forferdelig å se da barn som da blir påvirket av sine foreldres livsstil. The most of the kids at Bethany Christian Center in our homes are former tuberculosis. Ja, og mange av barna affected. Som på Betania landsbyen også har da vært da og hatt tuberkulose før. Those people don't clean their house. Fordi at disse menneskene, de vasker ikke hjemmene sine. They eat very cheap food. Og de spiser da dårlig mat. And they drink a lot of alcohol. Og de drikker da mye alkohol. And then the immune system goes very low. Og så blir jo da luftfuktigheten og alt det. Det blir dårlig. The most of them from generation to generation die of tuberculosis. Og det bare sånn at mange av dem fra generasjon til generasjon dør da av tuberkulose. It's really bad. Yeah, it's Så bad det forferdelig. Men du med da og gjør forskjellen. Ja, da vi tilbake her, vet du. Det fantastisk lovsang her også I menigheten. So, Pastor Doru, then we have been busy today also with two revival meeting here and feeding the poor here. Jeg ser vi har vært opptatt I dag også med å ha to møter her
hvor vi også har gitt ut mat da, til de fattige og bedt med mennesker til frelse. Flere hundre som tok imot Jesus og ble frelst der. Thank you very much for working hard to bless Moldova. Takk for det at du jobber hardt for da å velsigne Moldova. Thank you very, very much, and I express my gratitude to you, our dear partners. Takk for det. Dere der hjemme som arbeider hardt og gir inn til denne tjenesten, det I stor takknemlighetsgjeld til dere. I value you, and I appreciate that you invest with us. Og jeg setter så pris på at dere står sammen med oss og investerer da I Moldova. And now you are helping us to finish the rooms for more students. Og nå dere med og hjelper oss slik at vi får gjort klar flere rom så vi får ta imot flere studenter. That makes our influence bigger and God's blessing spreading over Moldova. Og det gjør at vår innflytelse kommer og Guds velsignelse blir spredd over hele Moldova. Thank you very much. Tack så mycket. And tomorrow we another shall, busy day. Imorgon så har vi en ny dag hvor vi opptatt, and then we you have planned a church in other town here. In Yellowven, yes. Ja, vi har da grunnlagt en menighet I Yellowven. We had the revival meetings in January with food packages there. Vi hadde da vekkelsesmøter der I januar til jula med da matpakke utdeling. A large number of people followed Jesus there. Og en stor gruppe med mennesker som har fulgt Jesus der som et resultat av det. And now we build a new church building there. Og nå bygger vi en nytt ny kirkebygg der. We'll come tomorrow night with more reports to you. Og vi kommer I morgen kveld med nye rapporter til yes. deg. So thank you so much. Thank for you debate. Very much. It was my privilege. Tusen takk for I kveld. Og tusen takk for det at du bare fortsetter å ringe inn. Da setter vi over til Norge og Drammen. Og vi sier vi ses igjen I morgen til samme tid.